Og leik. Se. Kunnskap om det hele mennesket er må kjenne etter om det dere tenker han holdt på meg. Husk på at tida kan også gå til dere dør, og litt lengre enn det. Lov med dere, alle sammen, det. Fra denne litt absurde... Hei, Anki. Hei. Hei. Men litt... og det må være rundt å fløte litt også. Den her litt... rare... så skal vi hoppe rett over i, for jeg vet ikke, hormonproduksjon. Jeg vet da, selv hva dere sitter med, så jeg tar en sjanse på at dere trenger litt adrenalin og endorfin. Dere skal få et vågesangspopperi her nå. Et vågesangspopperi for fedre med dårlig tid, dere vet det der. Dere skal rekke Champions League. Ungen søver ikke, søv for helvete, søv! Og da er denne blir kommet frem og opp, og da er selvfølgelig... Klappe, klappe, søte, duppe, dette blir ikke hull i en ekte lofottorske. Jeg får blåma, blåma, bunker, ro, ro, de fisker skjær i løvåsen vekst. Det ikke morsomt å spise sin mat når det ligger i pakke og ikke på hanen selv på snart. Det var en vakker gryt av hendene og pepperkake bakke. Bæ, bæ, lille mamma, hvordan lager man øl og brød?
Tusen takk. Og dermed standarden for en skapende oppvekst satt. Med tilstrekkelig kaos, med en retning og mye lek. Så trenger de, sånn at morgenen sitter inn i døkta. Men hva synes du? Det var så mye inn i døkta. Det var kjempetøft. Ja, det var så artig å holde det. Ja, det var så kresig som det måtte være. Jeg hadde bevis på at det ikke var sånn til småbøter noe. Nei, ikke! Så, high five! Fordi det var bra, Birk, du bytte med en kvittmaling, så kom det en gigantisk sånn malingsklatt rett på gulvet, vet du. Ja. Ja, det er borget. Ja, det er borget. Det er bare det er vannbasert. Tors, bor du rett oppe og vaske hendene? Det er noen mange steder som har utenlåts. Hvor er det å vaske hendene? Det er doer i gangen der borte. Artig, Anders. Det var sånn. Se fra deg på. Birk, vi sitter og prater om at damn, Horsteike, for en jobb du gjorde i dag. Tusen takk for at du gav meg å være med. Og håper du kan bruke det her til både stilskriving til hva mer? Engelsk prøver, norsk prøver, sa jeg. Matematikk sikkert også. Kunst og forming. Alle estetiske fag. Gym. Ikke minst. Så må vi gjøre det igjen. Kanskje vi får gjort det... Vi lager en egen festival. Action Paint Festival. Bra. Kompis, vi ses. Stemmer å jobbe.